Det er jo ikke den første prisen du får i år. Det har nærmest haglet inn med priser til deg. Hvordan oppleves det å få en til? Det er veldig, veldig gøy at spillere og klubber i første divisjon blir sett på den måten som de har blitt i år. Vi viser at det er en spennende, spennende divisjon. Og så er vi veldig glad i Røa da, for at vi har tatt steget opp. Ja, for neste år så blir det toppseriespill. Hvilke ambisjoner har du å lage for det som kommer? Nei, vi skal jo først og fremst jobbe steinhardt nå i oppkjøringen. Vi skal jobbe med å bli litt mer stabile, samtidig som vi skal bli enda sterkere på alle faser av spillet. Så tror jeg absolutt vi kan bite godt fra oss neste år. Lykke til med det.